Norge har et godt helsevesen for mange. Samtidig er det også mange som har de største behovene for hjelp, som ikke får det de har krav på. Dette er alvorlig. Det er over 300 000 som nå har tegnet private helseforsikringer, og stadig flere betaler direkte selv for private helsetjenester. Dette er et tegn på at tilliten til den norske modellen svekkes. Klassedelingen av det norske helsevesenet har slått rot på rød-grønn vakt. Ved inngangen til 2012 sto over 280 000 i helsekø. Det er 80 000 flere enn når regjeringen overtok. Sist Høyre var i regjering, reduserte vi helsekøene med 70 000 pasienter på 4 år. Rusavhengige og psykisk syke får ikke god nok hjelp. Helsevesenet redder mange liv, men svikter ofte når det er behov for rehabilitering og habilitering for å få livet tilbake. Kreftpasienter opplever at det tar for lang tid å få diagnose, og mangler tilgang på nye behandlingsmetoder. Mange venter lenge på enkle inngrep, selv om det er ledig kapasitet hos private. Altfor mange blir skadet og dør som følge av feil og mangler i helsevesenet. Det er behov for nye ideer og bedre løsninger for å gi pasientene et bedre tilbud. Den viktigste ideen er ideen om mangfold som en sterk kraft for endring. For en liten stund siden så ringte en fortvilet bestemor meg fra Sørlandet. Hennes barnebarn er 15 år, og foreldrene og legen tror at han har Aspergers syndrom. Dette er en tilstand som man kan få god hjelp for, men det krever en diagnose. De ble henvist til utredning. Ventetiden var 1,5 år. Når en er 15 år, skal snart begynne på videregående skole, står det terskelen til voksenlivet, så er 1,5 år, det er ikke ventetid, det er faktisk resten av livet. De fikk informasjon at det fantes et privat tilbud i Stavanger. Der kunne de komme inn umiddelbart, men da måtte de betale 20 000 kroner selv. Hadde vi hatt et åpent helsevesen i Norge, der det var mangfold, der private ideelle kunne sagt at her har vi et tilbud, pasientene kan få lov til å velge oss, så hadde denne familien ikke måttet betale for å få en rask diagnose. Det offentlige hadde tatt regningen. Men jeg er også overbevist om at det ikke hadde vært 1,5 års ventetid i det offentlige hvis de visste at de kunne risikere å miste pasienten til et privat eller ideelt sykehus. Pasientene må tas mer på alvor. Første brevet pasienten får fra sykehuset må inneholde både dag og klokkeslett for når behandling eller utredning skal starte, og ikke bare i dag, bare en antydning om når neste brev kommer. Hvis det lokale sykehuset ikke kan innfri fristen, skal det være deres ansvar å gi beskjed til HELFO, sånn at de kan finne ledig kapasitet, offentlig, privat, i Norge eller utlandet. Nå er det pasienten selv som må finne fram i helsebyråkratiet. Derfor er det heller nesten ingen pasienter som benytter seg av de rettighetene de har etter dagens lov. Vi foreslår en opptrappingsplan for rus og rehabilitering, bygge ut et allmennpsykologtilbud i kommunene, diagnosesenter for kreft og en egen havarikommisjon for helsevesenet. Det viktigste er uansett fritt behandlingsvalg. Fritt behandlingsvalg betyr at vi setter pasienten foran systemet. Da vil vi få et mangfold av behandlingstilbud som tar i bruk innovative behandlingsmetoder, organiserer arbeidet på nye måter, og som vet at pasienten kan velge dem vekk hvis de ikke er gode nok. Mangfold har derfor kraft til å endre livet til en 15-åring som venter på en diagnose og hjelp for Asperger, men det har også kraft til å endre det offentlige helsevesenet. Denne regjeringen har vært opptatt av å øke bevilgningene, men de har også levert økte helsekøer. Spørsmålet blir, hva skal de klare å levere i løpet av de neste 4 årene, som de ikke har klart de første 8 årene, i en tid der helsekøene har økt med 80 000 pasienter. Dette valget handler om vi skal ha 12 år med fortsatt rød-grønn regjering, eller om vi skal få en ny regjering med nye ideer og bedre løsninger, som setter pasienten foran systemet. Arbeiderpartiets parlamentariske leder sa i sitt innlegg i dag at fritt behandlingsvalg vil kunne ødelegge helsevesenet. Ja, hvis en tar som utgangspunkt at en skal forsvare systemet, så bør en være imot fritt behandlingsvalg. Fordi fritt behandlingsvalg setter pasienten i sentrum foran systemet. Det vil gi mange raskere og bedre behandling, men det vil også utvikle det offentlige helsevesenet. Det blir et bedre helsevesen fordi pasienten kommer i sentrum. Det blir replikkordskifte begrenset til 4 replikker, og første replikant er representanten Torgeir
Michaelsen, som har bedt om 2 replikker. Michaelsen, vær så god. Høyre har funnet opp et nytt ord, og det ordet heter gjennomføringskraft. Og grunnen til at de har funnet opp det ordet, det må de nesten forklare selv. Men jeg synes at det er grunn til å peke på at jeg forstår ikke helt hva de sikter til når det gjelder regjeringen. Er det omorganiseringen av Forsvaret? Er det uførereformen? Er det pensjonistreformen? Er det digitaliseringen av offentlig sektor? Er det NAV? Mange av disse store, omfattende endringer i offentlig sektor på strukturer og andre ting. Eller er det samhandlingsreformen? Eller spesialiseringen inne på sykehusvesenet? Ja, kanskje først og fremst prosessen som foregår her i Oslo. For så fort det begynner å bli vondt og vanskelig, så løper Høyre fra. Den største, viktigste kanskje omorganiseringsprosessen som foregår i sykehusvesenet paradoksalt foregår her i Oslo. Den vil Høyre sette på vent. Hva er det i dette ordet, bortsett fra å sende regningen til det offentlige og slippe flere private til i sykehusvesenet, Høyre peker på? Gjennomføringskraft handler om at en ikke bare tar ansvaret for at en gjør vedtak i storting eller i regjering, men at en faktisk følger opp at vedtakene også blir gjennomført på en forsvarlig måte. Høyre støtter de endringene som har skjedd i hovedstadsprosessen, både sammenslåing med Oslo universitetssykehus og overflytting av pasienter til Ahus. Men det som var et viktig premiss for oss, det var at dette skulle skje på en måte som var forsvarlig for pasientene. Og i motsetning til regjeringen, så lyttet Høyre i hele prosessen både til pasientene, til de som jobbet på sykehusene, til de som skal følge med sykehusene, pasientombudene, og hørte deres signaler når prosessen var i ferd med å gå av skinner. Regjeringen hadde bare ett syn på det. De lyttet til helsebyråkratenes skjønnmaling av situasjonen, med det resultat at Ahus ble drevet med alt for høy risiko de første månedene i 2011, som kan ha hatt fatale konsekvenser for flere pasienter. Torgeir Micaelsen til replikk nummer 2. Igjen, man kan ikke finne opp nye ord når man så fort det blir vondt og vanskelig, som det ofte blir i store omstillingsprosesser. Omstilling er krevende, men det er mulig, og det er riktig å gjøre det. Så kan man ikke samtidig bare løpe fra og si at vet du hva, det her vil vi ikke være med på lenger likevel, og så samtidig kritisere de samme for å ta de tøffe støytene når det begynner å dra seg til. Det holder altså ikke mål. Så det ordet der foreslår jeg at Bent Høie og resten av Høyre nå legger til side, i hvert fall når de skal kritisere regjeringen. Jeg vil bare ta opp et lite annet poeng. Jeg så Bent Høie legge fram det nye utkastet til partiprogram, hvor han nå sier at det ikke blir mer enn 25 milliarder kroner i skattekutt de neste årene hvis Høyre vinner valget. Vel, nå har jeg summert dette, og jeg har kommet til at hvis du kombinerer de største skattekuttene i Høyres program med de har foreslått her i Stortinget de siste året, så er allerede 25 milliarder kroner brukt opp. Er det slik at vi nå kan forvente at hver gang det nå kommer nye skatteforslag fra Høyre, så skal de erstatte gamle forslag, eller er det de forslagene jeg nå har summert til ca. 25 milliarder, som gjelder hvis Høyre vinner valget? Bent Høie, vær så god. Jeg har den utrolig kjekke jobben det å lede arbeidet med Høyres programarbeid, fordi det er det programmet som skal lansere de nye ideene og de bedre løsningene, som blir det viktigste grunnlaget for at den regjeringen som skal regjere etter neste valg. En av de oppgavene vi gjør der, det er å gå gjennom og se på hvilke skatter og avgifter er det vi mener bør endres, reduseres eller fjernes i neste periode. Vårt utgangspunkt da er at dette er skatter som rammer verdiskapning i Norge, som rammer norsk eierskap, som rammer at vi har lokale eiere til bedriften som sitter og spiser i samme kantine som sine ansatte, som strekker seg ekstra lenge for å holde arbeidsplassen i Norge. Det som rammer de mest, det er formuesskatten og arveavgiften. Dessuten er arveavgiften blodig urettferdig i mange familier der en i en generasjon gjerne har bygd opp et hus, en fritidsbolig, og så må en betale store summer til staten for at neste generasjon skal beholde disse verdiene. Så mener vi det er urettferdig at folk med vanlig inntekt skal betale toppskatt, og at folk med lav inntekt betaler alt for høy skatt i Norge. Presidenten vil gi Micaelsen en tredje replikk. Det er plass til det. Deretter Per Olaf Lundteigen. Men jeg har registrert i litt sånn summingen her i salen at det er enkelte som påstår at Arbeiderpartiet ikke svarer på de spørsmålene man får når man blir stilt dem i replikkordskiftet. Og jeg beklager, men Bent Høie, Høyres nestleder, svarte ikke på hva jeg spurte om. Det er riktig alt det representanten sa,
Men når jeg summerer dette, så blir det ca. 25 milliarder kroner de forslagene som Bent Høie nå har fremmet. Da spørsmålet igjen, det da disse forslagene som nå gjelder? Det slik at vi hver gang det nå kommer et nytt skatteforslag, som jeg av og til har inntrykk av det kommer, spesielt når det sommer og ferie og rolige tider, at de skal erstatte andre skatteforslag fra Høyre? Eller blir det slik jeg tror det nemlig blir, at de vil komme i tillegg, at 25 milliarder et alt for lavt anslag, spesielt når man skal samarbeide med FrP, den blåste, mest ytterliggående regjeringen som Norge noen gang har fått, som har lovt seg fullstendig bort i skattepolitikken og lovt skattekutt på nærmere 100 milliarder kroner. Hva blir fasiten her, representant Bent Høie? Bent Høie, vær så god. Jeg glad for at representanten Micaelsen da deler det samme regnestykket som jeg har delt, nemlig at de skatteforslag som Høyres programkomité har foreslått fra Høyres landsmøte å vedta, beløper seg til om lag i underkant av 25 milliarder kroner, det samme som Høyre gjennomførte i skattereduksjoner sist vi satt i regjering. Så gjenstår det å se da i mai neste år om dette de skatteforslagene Høyres landsmøte vedtar, men det det, så det det Høyre går på valg på neste gang, og kommer til å få gjennomført i regjering. Så det kan representanten Micaelsen føle seg helt trygg på. Vi gjennomførte tilsvarende skattereduksjoner sist vi satt i regjering. Samtidig reduserte vi helsekøene med 70 000 pasienter. Vi reduserte ventetiden fra 243 dager til 83 dager i løpet av 4 år. Vi hadde en formidabel satsing på forskning og utvikling. Vi investerte betydelig i velferd gjennom at vi var den første regjeringen som løftet ruspasientene i Norge vekk fra sosialloven inn i pasientloven og ga de pasientrettigheter på lik linje med andre pasienter. Det fullt mulig å gjennomføre den type skattelettelser og samtidig satse på velferd. Siste replikant i denne replikkrunden representanten Per Olaf Lundteigen. Et godt helsevesen det avgjørende for folks trygghet, og for Senterpartiet og regjeringen så betyr det at det skal være like muligheter, blant annet uavhengig om du deltar i arbeidslivet eller ikke. Nå har vi fått en representant som heter Høie, som begynner å snakke om det klassedelinga som har slått rot under denne regjeringen, som om at det har skjedd da at Høyre mot den klassedeling. Frekkhetens nådegaver, president. Høyre, som det partiet som ønsker å tilrettelegge for mer av skattesubsidierte helseforsikringer til arbeidsgivere, og dermed svekke den likeverdige behandlinga uavhengig av økonomisk evne. Partiet Høyre kommer med nye ideer, bedre løsninger, mangfold. President, dette nytale. Det nytale, ikke noe annet. Den rød-grønne regjeringa satser på den offentlige og de ideelle organisasjonenes behandling i helsetilbudet, og jeg forventer at den nye helseministeren tar fatt i de ideelle organisasjonene og gir dem en plass, en større plass i det arbeidet i det året som vi har igjen. Høyres linje det marked for private sykehus eid av store helsekonsern, og som trussel mot den jambyrdigheten i helsevesenet i Norge, president. Jeg registrerer at representanten Lundteigen håper at den nye helseministeren representerer en ny helsepolitikk, og det tror ikke undertegnede. Jeg tror at den nye helseministeren kommer til å representere akkurat den samme helsepolitikken som de 4 foregående helseministrene fra denne regjeringen. Det som har skjedd med de ideelle aktørene på helseområdet under denne regjeringen, det at de forsvinner i rekordfart. Fortsetter den farten med fjerning av ideelle aktører på helseområdet fremover, og for denne regjeringen forhåpentlig noe som aldri skjer, fornyet tillit, så vil vi altså i løpet av de 12 årene sannsynligvis ikke ha igjen ideelle aktører på helseområdet. Forskjellen mellom Høyre og den nåværende regjeringen når det gjelder helse, at innenfor vårt system så vil alle kunne velge å bruke de private løsningene på helsevesenet, men det det offentlige som betaler. Konsekvensen av denne regjeringspolitikk, motstanden, privat allergi, har ført til det mest klassedelte helsevesenet vi har hatt i nyere tid i Norge. 300 000 med helseforsikringer. Aldri før betaler så mange fra egen lomme for livsviktig helsehjelp som kreft, kreftdiagnose og kreftbehandling i Norge. Jeg hadde aldri trodd det kom til å skje i dette landet.